Nå er vi tilbake, og vi har fortsatt noen orienteringssaker igjen. Vi har det som går på byggesak, og så har vi en oppsummering fra tenketankene som har vært med næringsliv i forbindelse med kommuneplanen, og så har vi om Wright-prosjektet på Mongstad. Nå får dere arrestere meg hvis jeg har glemt noen her. Men jeg tenkte vi kanskje kan bare ta deg nå når vi er i den saken, og så kan vi gå videre til vedtakssaken etterpå hvis det er i orden for utvalget. Så da går vi på byggesak først da. Annie Bastesen, vær så god. Ja, hei. Byggesak, da er det litt om kapasiteten på byggesaksbehandlingen, sånn som vi snakket om her tidligere. Så det går noe rett vei, sakte men sikkert. Selv om vi ikke er ute av Bølgedalen enda. Vi har fått ansatt de to avdelingslederstillingen som var ledige. Vi har fått ansatt en vikar, saksbehandler vikar som begynner i juni. Og så har vi fått inn ekstra hjelp til å ta oss av en del sånn grunnleggende registreringsarbeid. Så det er en som kommer tilbake igjen for permisjon neste uke. Og så er det da tre ledige stillinger som blir lyst ut, saksbehandlerstillinger. Da er det miljø og tilsyn og plan og byggesak, da under ett, eller byggesak, ikke plan. Så det er i hvert fall at det går rett i veien. Veldig godt å høre. Går det an å si noe om en har, om hvordan på seg, saksbunken ser ut? Vi fikk jo høre litt om det siste, det er jo greit å bare ha en liten sånn status. Saksbunken er nok fremdeles stor. Og den er ikke, er nok ikke avskyr, men det må jeg nesten leve med til vi får alle på plass. Ja. Noen som ønsker ord etter dette? Spørsmål, kommentarer? Ja. Kan jeg bare spørre en ting? Altså, vær så god, Meiber. Dere har jo ansatt flere her. Er det folk med erfaring, eller er det nyutdannede, eller blandet? Mm. Er det blandet? Jeg får tak i begge deler. Ja, bra. Inge Wallake, vær så god. Jeg tror du gjorde motsatt med mikrofonen av det du ønskte. Ja, visst gjorde jeg. Unnskyld, det gjorde jeg. Hvor lang behandlingstid er det cirka nå, hvis den søker om en, ja, et nybygg for eksempel, på et bolighus eller industrihus, industribygg? Ja, det kan ikke jeg svare på, men en prioriterer de sakene som har frist. Lovfestet frist, og da det blir gebyrtap hvis man ikke behandler de, får behandle de tidsnok. Og saksbehandlingsfristene er jo veldig, varierer jo fra type til type, så det detaljene har jeg ikke, kan jeg ikke svare på. Et annet spørsmål som jeg for så vidt ikke har med denne konkrete situasjonen å gjøre, men det er jo beslektet likevel. Har det vært gjort noen tanker i alvor rundt dette med å bruke mer kunstig intelligens for saksbehandling innenfor dette feltet, sånn som vi blant annet har gjort i Bergen? Hvis du tenker på det digitale Vestland, der en mer elektronisk både plan- og byggesaksbehandling, så er alvor med i det samarbeidet, regionale samarbeidet som der Bergen også er med, for oss å få utviklet de verktøyene som trengs for å få gjort, for å få mer digital kontroll særlig, og samordning, koordinering av ulike data. Det er jo, det er veldig avhengig av at leverandørene i de ulike programmene vi har også gjør sin del. Så, men det er absolutt, det er et absolutt høyt prioritert tema. Det er en god del tilrettelegging som skal til, akkurat nå har ikke med de ressursene, men det er den veien vi vil gå. Ja, så en ting er jo på en måte den digitale kontrollen og håndteringen av det, men det som vel også Bergen har testet ut litt, er jo dette med rett og slett bruke roboter til å saksbehandle.
innenfor der det er relativt enkel saksbehandling, der det er forutsigbart. Jeg vet ikke om det har vært noe dialog den veien innenfor dette prosjektet eller på siden av Digital Vestland. Nei, vi har ikke vært i kontakt med Bergen kommune alene. Vi er inne i det Digitale Vestland-samarbeidet og følger den utviklingen som det blir lagt opp til der. Da. Ja. Takk for det. Andre spørsmål, kommentarer? Det kan jeg ikke se. Da sier vi takk for det, og så får vi en liten kjapp statusmelding neste gang også, til, i hvert fall til vi ser at saksbunken begynner å bli normalisert, så er det jo greit å få en liten temperatur. Ja. Da kan jo du få velge, Tove, om du vil begynne med Tenketank eller Write-prosjektet. Ja, hei, jeg kan ta Tenketank. Nå var det veldig svak lyd på deg. Ja, jeg forstår ikke hva dette er, for det var det sånn siste utvalgsmøte, men det har ikke vært sånn i mellomtiden, så det er veldig bra. Hører dere meg nå? Ja, det er veldig. Ja. Vi hører deg, men du må snakke ganske høyt. Ja, jeg kan snakke høyt. Ser dere presentasjonen nå? Ja. Så gi beskjed hvis jeg skal gjenta ting på grunn av lyden. Jeg beklager det. Det har ingenting med innstilling å gjøre. Vi har ikke funnet ut til deg. Jeg har prøvd hjelp fra IKT, men det hjelper ikke. Ok. Vi har arrangert to tenketankmøter med næringslivet nå i mars. Formålet var at representanter fra næringslivet skulle komme med innspill til samfunnsplanens næringsperspektiv. Det var jo på Teams da, sånn at vi hadde begrenset med antall deltakere, og vi hadde veldig stram regi. Vi hadde to møter av en time med forskjellige deltakere da. Og veldig kort om programmet, ordfører åpnet møte, Line Våge hadde en kort informasjon om samfunnsplanarbeidet. Baste hadde en kort presentasjon av scenarioanalysen som nettopp da var kommet. Og så var det 3 minutters innspill fra hver av møtedeltakerne. Jeg skal komme tilbake igjen til det. Børge Brundtland i Industriutvikling Vest styrte en kort debatt på grunnlag av de innspillene som kom inn. Og så var det da du, Stian, som oppsummerte det hele. Dette gjentok vi da altså 2 ganger med forskjellige deltakere. Det var 15 aktører fra næringslivet som deltok. Vi hadde invitert flere, men det var ikke alle som kom. Vi prøvde å få en bred bransjedekning, det vil si at vi hadde representanter fra olje, gass og leverandørindustrien, annen type industri, skogsdrift, havbruk, eiendomsutvikling, teknologi, innovasjon, bank, finans og handel, og så hadde vi også invitert deltakere fra reiseliv og utdanning som ikke kunne stille. Og så var det sånn at for å være mest mulig effektiv og målrettet, så fikk alle aktørene en oppgave på forhånd, at de skulle da forberede seg med i forhold til 3 spørsmål som de skulle presentere. Da. Og da fikk de 3 minutter hver til å komme med de innspillene. Så de var som følger, sett fra ditt ståsted, hva mener du er de største utfordringene for næringslivet i regionen de neste årene? Hva prioriteringer må vi gjøre for å møte disse utfordringene? Og hva rolle skal Alva kommune og det offentlige ha i dette arbeidet? Vi var veldig positivt overrasket og veldig imponert over innspillet. Jeg har tatt dem med her, jeg skal ikke lese alle. Men det var noen som var veldig gjennomgående. Når det svarte på dette med hva du mener største utfordringer for næringslivet i regionen i neste år, så var dette med det grønne skiftet og utfordringene der, at en ikke helt vet hvilke satsingsområder en skal se for seg enda, nødvendigvis, er helt klart. Men dette med kompetanse, det å sikre rett kompetanse, det gikk igjen hos de aller fleste. Det var litt overraskende for oss at det ble ikke snakket så veldig mye om næringsutvikling, men mer om dette her å gjøre regionen vår
attraktiv. Nå er jo det også kommunens rolle å legge til rette da, for næringslivsutvikling. Men dette her var gjennomgående hos samtlige egentlig. At en må gjøre region og kommunen mer attraktiv. En må legge til rette for gode boliger for unge nyutdannede. Sånn at de vil etablere seg her, at ikke de vil bo i Bergen, og at ikke en får den kompetansen, for det var jo gjennomgående her at det er vanskelig å få nyutdannede og gjerne med litt erfaring innenfor det en etterspør. Spesielt utover mot Mongstad kan det være vanskelig, på grunn av, ikke minst på grunn av at kollektivtransporten er veldig dårlig der. For eksempel så er det sånn at du kan ikke være lærling og ta buss ut der hvis ikke du har sertifikat for eksempel, eller har foreldre som kjører deg, for det er ikke buss, passer ikke med arbeidstidene. Dessuten så må du gå halvannen kilometer fra skiftet der da. Så det var gjennomgående interesse for infrastruktur ellers også, skoler og barnehager, fritidstilbud til barn og unge, vei, vann og avløp, og så videre og så videre. Når det gjelder spørsmål 2, hva prioriteringer må vi gjøre for å møte disse utfordringene, så var de opptatt av dette med å, igjen med kompetanse da, men det at vi må bli litt flinkere til å markedsføre regionen vår. Vi er jo på en måte i konkurranse med de andre randkommunene rundt Bergen, og det var flere som mente at vi må jobbe mer for å gjøre oss mer attraktivt totalt sett. Vi bør være flinkere til å danne clustere og bygge opp hele totale næringsmiljø. Ja. Igjen så går dette her med tilrettelegging for nye bostader, det at prisene for eksempel på boliger, nye leiligheter i Knarvik er dyre, det er ofte bare, eller mange seniorer som kjøper de, kanskje en må ha noen unge boleiligheter der. Ja, og så var det flere som nevnte dette her med å fortsette det gode arbeidet med Greenspot Mongstad. Ja. Jeg leser ikke opp alle, men de er jo notert, og de er jo også, dette har jo jeg klippet og limt fra rapporten som Line Våge har laget. Tredje spørsmål, hva rolle skal Alver kommune og det offentlige ha i dette arbeidet? Så er jo en opptatt av god tilrettelegging og gjennomføringskraft. Enten det er byggesak eller beslutningstaking, dette er viktig at vi skal være en ja-kommune. At vi har gode nettverk for bedriftene. Ja, og så må en være flink og opplyse godt om ulike søknadsprosesser opp mot næringslivet. Bedre samhandling på en konstruktiv måte. Viktig at næringslivet kjenner på støtte fra kommunen. At kommunen må være næringsvillig og framsnakke næringene. Rask sakshandsaming. Ja. Jeg stopper der. Men det var veldig positivt møte. Det var det. Det var egentlig en god start på et samarbeid videre. Jeg tenker at dette kan vi gjøre mer ut av. Det var i hvert fall den tilbakemeldingen vi fikk av flere da. Ja. Takk for det. Jeg prøver å bruke kommune-TV for å be om ordet, sånn at vi får orden på hvem som ber om ordet først og sist. Altså blir det bare mange hender her. Jeg tegner meg selv, jeg var jo til stede der, så bare noen litt tilleggskommentarer. Det var jo et begrep som oppstod, og det var dette med 5 sekunder saksbehandling for bolig. Det var det man ville ha i alvor. Så det støtter jo for så vidt det som du ser med rask saksbehandling da. Men jeg opplevde også at møtene var veldig gode og konstruktive og veldig godt mottatt, og at man ønsker seg mer av det. Mer av den typen dialog, og at dette med økosystemet rundt bedriftene er veldig viktig. Nå var jo kanskje de som var til stede i disse to møtene, det var kanskje litt ulikt fokus i de to grupperne. Det ene var kanskje knyttet en del mot industri og Mongstad, Femsfjord-miljø og en del annen type industri, mens det andre var kanskje mer
annen type næring som bank og varehandel og en del sånne type ting. Det påvirker jo også, men i begge gruppene så var dette med å være attraktiv som kommune for næringsutvikling viktig, og kompetanse, det gikk jo igjen. Da tror jeg det var Øyvind først. Vær så god. Takk. Ja, kjempegreier det der. Og det som jeg plukket opp her, som var en gjengang, og du sa det vel selv her, dette her å markedsføre kommunen og gjøre den attraktiv. Det vil si at det å lage en sånn her branding-strategi for Alver, og på en måte hvordan du skal ta det der fra ord til handling, det er vel kanskje også noe som burde ha fått en eller annen plass og et ansvar og en form. Jeg vet ikke, hvordan er det egentlig i Alver i dag? Det er jo kanskje et spørsmål, jeg vet ikke om det går an å svare på her og nå, men vi må i hvert fall adressere det, for det at vi er jo tross alt i konkurranse mot andre kommuner som også prøver å gjøre seg attraktiv. Da har du pådrett deg en replikk fra undertegnede. Det er et veldig godt poeng du er inne på her, Øyvind. Og jeg tenker også at dette her er noe som vi vil komme tilbake til når vi skal drøfte den scenarioanalysen litt senere i en sak. For dette handler om Alver, men også mye av det handler om regionen og området rundt Alver. Og det er forhåpentligvis ikke først og fremst de kommunene vi skal konkurrere med, men kanskje andre kommuner, selv om det ikke er godt å vite alltid hvordan det slår ut. Så det er et veldig, veldig viktig tema. Absolutt. Ønsker du svare replikk? Altså, jeg tenker at det er veldig viktig dette her. Hvis det var meg du spurte, det var kanskje ikke. Men vi har jo gode samarbeidspartnere, for eksempel næringslag, ikke sant, og Industriutvikling Vest og Klar Bedrift. Og jeg tenker at vi kan jobbe enda tettere sammen og styrke oss ut mot markedet, samlet på en måte. Så kjempeinteressant. Da ser jeg at Mabel har bedt om ordet. Vær så god. Ja. Jeg var jo med på den tenketanken, og jeg synes jo det var en fantastisk arena. Det kom veldig mange gode innspill, og de var jo veldig ivrige alle sammen. Men jeg, og her har vi jo en stor jobb å gjøre i forhold til å følge opp dette her. Men jeg tenker jo at dette her med det å tiltrekke seg unge barnefamilier, for eksempel, altså unge folk. De behøver ikke nødvendigvis være barnefamilier når de kommer, men det blir etter hvert da. Men at det er en veldig viktig oppgave når vi nå skal gå i gang med kommuneplanarbeidet. Fordi at hvis du skal få unge til å bli, altså du kan gjerne få dem til å komme, men blir de? Det er jo det store spørsmålet. Hvis du skal få unge til å bli, og barnefamilie, unge barnefamilier spesielt, så tror jeg at det en må ha et veldig sterkt fokus på i kommuneplanarbeidet, det er å etablere gode bomiljø og boområder. Fordi at det er noe som kan være en styrke for, kan bli en styrke for Alver. Vi er jo en liten kommune i forhold til Bergen, som har veldig mye gode tilbud. Og vi klarer kanskje ikke å konkurrere med Bergen på mange av de tilbudene de har. Men jeg tror kanskje at vi kan klare å konkurrere med Bergen på gode bomiljø og gode boområder. Og selvfølgelig også det som følger med, altså skole og alt dette her, og det jobber vi jo med hele tiden å forbedre. Men og det vil også være viktig for dette her med å kunne tiltrekke oss og bevare kompetanse, oppdatert kompetanse. Fordi at det er jo ikke tvil om det at den kompetansen vi etterlyser, det er det jo veldig mange unge som besitter. Sånn at de to tingene der, å jobbe med hvordan skal vi klare å få kompetanse og beholde, og dette her med
å få tak i hvordan skal vi legge til rette for gode barnefamilier. Det tror jeg er en sånn strategisk viktig arbeid som vi må gjøre. Takk. Vær så god, Tove. Ja, det var jo gjennomgående kommentert dette her med at en ønsker bedre spisetilbud, flere butikker, svømmehall, bowlinghall, kulturhus og så videre. Så det kom veldig mange konkrete forslag, både i Knarvik, men også Lindås senter. Da. Så, og selvfølgelig da igjen kollektivtilbudet, som er veldig viktig. Og det er jo mange som, unge som utdanner seg innenfor det grønne i dag, men som kanskje ikke vil ha bil, de er opptatt av godt kollektivtilbud for å jobbe her ute. Kanskje de skal bo i Bergen en stund, eller bo her og jobbe på Mongstad. Så det er mye, det er et stort ansvar en må ta og jobbe konkret målrettet mot dette målet. Ja. Jeg tar meg selv. Bare en sånn liten kommentar til det, så er det jo, det var også nevnt dette med, altså, vi har hatt noen store investeringer og store prosjekt som har blitt bygd opp her, store innflagginger av industri, eller hva man skal kalle det for. Det begynner å bli en stund siden, så er det jo veldig spennende da, det som nå skjer rundt Mongstad-miljøet og hva som vil komme på plass da. Men for at vi skal kunne klare enten det, eller at vi skal, og at vi skal klare å få lokal innovasjon til å skalere og vokse og bli noe større, så er kompetansebehovet helt essensielt. Så det pekte jo mange på at det er en ønske om å tiltrekke seg investeringsvillig kapital for å kunne skalere. Vi har noen eksempel på det. Og skal en klare det, så er en avhengig av at kompetansen er. Så det henger veldig tett sammen dette her, i det bildet. Så ser jeg ikke flere som har tegnet seg til denne orienteringen. Nå skal jo dette være med oss som et grunnlag, det glemte jeg jo å si innledningsvis, men dere fikk jo melding om at den ene saken, dette arbeidsmøtet som egentlig var satt opp i dag, det ble flyttet en uke fram, altså neste onsdag fra 8 til 10, tror jeg det var, om morgenen. Og da er jo dette her viktig grunnlag som vi må ta med oss også til den diskusjonen og det arbeidsmøtet vi skal ha da. Og da kan vi kanskje gå videre til Wright-prosjektet, Tove. Ja, jeg skal gi en kort statusrapport om det. Jeg har jo informert om det to ganger før, tror jeg. Nå er kartleggingen i full gang. Wright Skills for the Wright Future er jo da altså et EU-prosjekt, EU-finansiert prosjekt, der Interreg er med, og dette er i samarbeid med Vestland fylkeskommune. Det er 7 land, altså landene i Nordsjøregionen, det vil si Sverige, Danmark, England, Tyskland, Nederland og Belgia, i tillegg til Norge, som deltar med til sammen 14 helt forskjellige prosjekter. Fellesnevner for alle er jo dette med kompetanse, kompetanseutvikling, og for vår del, for Mongstad-prosjektet her, så handler det om kartlegging av innovasjonsgrad, kunnskapsbehov og omstillingsevne, motivasjon og vilje på vei mot det grønne skiftet. Det er 10 bedrifter på Mongstad som deltar i prosjektet. Og altså målet er at alle ansatte, ledere og øvrige skal delta. Nå blir det jo aldri sånn, men det jobbes i hvert fall med dette her, at en skal ha en høy deltakelse. Sånn at alle kan få være med å kartlegge og få en individuell rapport på sin personlige profil. Den er jo anonymisert for andre da. Og så vil hver enkelt bedrift få en rapport om, som sagt, om innovasjonsgrader, omstillingsevne og så videre. Og så skal det utarbeides en totalrapport for alle bedriftene samlet som er med. Og når kartleggingen er ferdig, kanskje om et par uker, så begynner analysen, og det er et firma borte i Drammen som heter CXS som gjør disse tingene her, og som ikke gjør noe annet, holdt jeg på å si, sitt virke. Og så skal de på grunnlag av analysene da skrive disse rapportene, og vi regner med at vi skal være ferdig med dette her i juni kanskje.
Og så til høsten så skal alle vi 7 landene gå sammen og lage en felles rapport som vi skal levere til EU-kommisjonen i Brussel kanskje til neste år på denne tiden her. Så dette er spennende, og det er veldig viktig at bedriftene er med på at vi får en akseptabel svarprosent. Så det var vel det jeg hadde å si om Light-prosjektet denne gang. Kommer gjerne tilbake igjen og rapporterer når vi har fått litt analysefakta. Takk for det. Når vi sitter og snakker om kompetansebehovet, så får vi orienteringen om Light-prosjektet, så det passer jo veldig godt. Det blir spennende å se hvordan dette vil utvikle seg videre. Jeg ser ikke noen som har bedt om ordet til det. Så da har vi vel, hvis jeg ikke har sett helt feil på sakslisten, og vært gjennom alle meldinger og orienteringer. Da har jeg prøvd å oppsummere i et forslag til vedtak som nå ligger inne i kommune-TV. Utvalg for næringsutvikling og drift takker for gode orienteringer. Det er godt at en har fått på plass mer tilgjengelig kraft til regionen, og utvalget vil peke på viktigheten av at en nå får enda mer kraft tilgjengelig, slik at en får på plass tilstrekkelig til nye etableringer av kraftkrevende industri i regionen, i tillegg til de som allerede er på søkerlista. Utvalget ser med stor interesse på forprosjektet for grønn plattform og potensialet for hovedprosjekt. Prosjektet som nå har vært arbeidet med rundt energitunnel gir spennende potensialet for fremtidig utvikling. Utvalget takker for oppfølging kring handsamling av byggesaker og relatert sakshandsamling i kommunen. Forsinkelser i dette er svært alvorlig for næringslivet, og det er derfor avgjørende at sakshandsamlingen er tilstrekkelig rask og god. Det er godt at det nå har fått tilsett mer personell. Utvalget vil be administrasjonen om å fortsette å følge dette opp for å håndtere situasjonen i tråd med tidligere vedtak. Utvalget vil peke på viktigheten av å sikre godt nok uttak av vilt i landbruksområdet i kommunen, og vil be om at administrasjonen følger opp dette tett, både med tanke på tilleggsstruktur og system og faktiske fellingsløyve. Det nye tellingsprosjektet med bruk av drone verker spennende, og utvalget ber om at konkrete områder i kommunen som har særskilte utfordringer, vært handsamma spesielt og effektivt. Da har vi to framlegg til vedtak. Det er etterfra administrasjonen, og så er det det som nå ble lest opp. Da skal vi se. Nå var det å finne den knappen. Beklager, skal vi se. Der, start votering. Da setter vi disse to forslagene opp mot hverandre. Og da er vi klar til å ta avstemningen. Da er det altså administrasjonen sitt framlegg, eller dette oppsummeringsframlegget som er nettopp lest opp. Stian, jeg kommer ikke inn på rett. Jeg er på kommune-TV, men jeg må finne utvalget våre, så jeg kommer ikke opp. Jeg får en del, og sånn, det får ikke noe å trykke på, så jeg kommer direkte. Men jeg stemmer for forslaget ditt. Ja, det er mottatt. Da er det enstemmig vedtatt. Da er vi ferdig med orienteringssakene. Og så kan jeg bare si det at for å komme inn her, så må du da gå til dashbordet, og så må du finne det riktige møtet og gå inn den veien, hvis det er det. Jeg vet ikke om du kan få hjelp fra noen i administrasjonen. Jeg får direkte sending, utvalg og del og... Men jeg får ikke, det virker ikke med piltasten når du trykker på den. Nei, du må gå inn på Alver kommune-TV og så skråstrek admin. Ja, kan, jeg går til prøve igjen. Ja. Da tar vi rett og slett først opp møteprotokollen, siden vi hopper over den i stad. Sak 39-21. Er det noen som ønsker ordet i den saken? Det kan vi ikke se, og da anser vi den for å være enstemmig vedtatt. Da går vi videre til... Da går vi videre til disponering av midler på løpende investeringer, sak 40. Og
da er det vel gjerne sånn at administrasjonen vil ha en liten innledning til denne saken, kanskje? Takk. Jeg har ikke laget noen sånn presentasjon eller sånt, men jeg kan bare kort innlede med å si at den saken her, den omhandler jo de løpende investeringsmidlene som hvert år blir satt opp i økonomiplanen. Det knytter seg til ulike formålsbygg, og en del går på administrasjonsbygg og skolebygg og helsebygg. Og så bruker vi da våre temaplaner og de kartleggingene som vi gjør knytt til vedlikeholdsrundene for å lage en plan for disponering av disse midlene. Så den saken som dere får her nå, den er en sak som omhandler de behovene som vi har sett for løpende investering, både på bygg og eiendom og på vann og avløp i Alver i 2021. Og så er det viktig også å presisere, og det står også litt omtalt i saken, at disse midlene her, det handler om investeringsmidler og må ikke forveksles med rene vedlikeholdsmidler eller driftsmidler. Det handler litt om hvordan vi fører regnskapet i kommunen, og hva vi definerer som investering og hva vi definerer som vedlikehold. Så det er min korte innledning, og så kan dere få behandle saken og stille spørsmål om dere har det. Takk for det. Du har et konkret spørsmål til egentlig det siste du sa. Vi kjenner jo selvsagt til den forskjellen på drift og investering, sånn sett. Veldig konkret, kanskje. Vi har jo fått innspill tidligere fra enkelte utenfra som har pekt på noe av dette. Det går jo kanskje mer på vedlikehold, men på noen av disse kommunale boligene. Nå ser jeg at noe av det er nevnt med tanke på ventilasjon og sånt i lista her. Altså, hvor går den grenseoppgangen? Er det sånn at en på et eller annet tidspunkt ser for seg at nå tar man et prosjekt og oppjusterer standarden på disse boligene, eller går det også under på en måte vanlig vedlikehold årlig? Ja, for å svare på det da, så er det jo en balanse mellom det som er oppgraderinger og det som er rent vedlikehold. Og det er ikke alltid like enkelt å definere hva er oppgradering og hva er ren utskifting. Det vi kaller likt mot likt. Sant? Det vil jo alltid være sånn at et gammelt ventilasjonsanlegg som erstattes av et nytt, da får du jo som regel i hvert fall en vesentlig bedre kvalitet. Men vi definerer det ofte som at dersom en kan si at en øker verdien vesentlig, eller at arbeidet har en investeringskostnad eller en kostnad på over 100 000, så da kan vi begynne å snakke om investering. Takk for det. Da er Tormod Bøttemora, vær så god. Ja, det var egentlig bare kjapt sånn, for jeg ser denne Holtermannsveien legger inn der, med overvannsledning. Der har det vært gjort veldig mye arbeid tidligere. Ikke hva er grunnen til at dette kommer nå og i tillegg? Det har vært et omfattende prosjekt der borte, gravd opp store deler av borte der. Ja, det kan jeg fortelle litt om. Holtermannsveien, det er helt rett at der har vært et stort prosjekt tidligere. Og det som er med det prosjektet er at det tar jo for seg øvre del, kan du si, altså fra Frekkhaug sentrum på en måte, og ned mot Holtermannsveien og boligfeltet der. Og så er det sånn at det anlegget føres jo mot sjø. Men den siste delen av det anlegget som da henger sammen, det går i en gammel kisteveit. Og den er ikke dimensjonert godt nok til å håndtere hverken farten eller mengden vann som kommer nå etter denne oppgraderingen lenger oppe. Sånn at for å få det systemet til å fungere godt,
sånn at ikke det blir oversvømmelse på eiendommen som ligger lengst ned mot sjøen, så er vi nødt til å ta siste biten av det prosjektet også. Så det er grunnen til at det ligger inne. Så det handler om egentlig en oppgradering av det eksisterende anlegget som er der og er gammelt nå. Skal du svare på plikk, Thomas? Ja, men visste en om det når en utførte det andre prosjektet lenger oppe, at det kom til å kreve endringer lenger nede, for en burde vel kanskje tenkt seg da den gangen og heller da hatt alt under ett prosjekt, tenker jeg. Jeg bare lurer, det er jo vanskelig for deg å svare, det var vel i tidligere kommune, men det var nå bare en spørsmål. Ja, jeg forstår spørsmålet veldig godt, og en kan jo si det at når en gjør sånne investeringer på vann- og avløpsnettet, så får det jo ofte følger ganske langt vekk fra der en holder på. Sant? Og hvordan det var vurdert tidligere, det skal ikke jeg svare for her og nå. Jeg ser Annie har oppe hånd, nå er hun med oss i møte, og kanskje hun kjenner det litt bedre sånn sett. Annie, vil du kommentere det? Ja. Jeg kan bare kommentere kjapt at det har sammenheng med ikke bare Holtermannsveien, men også utbyggingen på Løypetona og Elvavegen. Så det er litt mer sammensatt. Og sånn som jeg har forstått det, så en ikke de totale konsekvensene den gangen. Jeg har på en måte ikke koblet det til kun det ene eller det andre eller det tredje prosjektet. Så det er et sammensatt problemstilling som har oppstått, kanskje som en kombinasjon av alle de løsningene, og der ansvaret har vært litt uklart. Så det er derfor det kommer opp nå og ikke var med tidligere i bildet. Du har Mabel Bettemore, vær så god. Ja, takk. Jeg har bare lyst til å si det at jeg synes det var veldig fint å få en sånn sak som dette her. Fordi at det legger litt sånn kjøtt på beina til de der tallene som vi vedtar i budsjettet og saker som vi hører om og sånt. Så det var kjempefint. Takk. Takk for det. Helt enig. Dette er veldig nyttig oversikt for oss å ha med oss, absolutt. Da ser ikke jeg andre som har bedt om ordet til det. Da har vi et forslag til vedtak fra administrasjonen, og det er at utvalget for næringsutvikling og drift tar prioriteringslister for løpende investeringer 2021 for bygg, eiendom og VA til orientering. Hvis det ikke er noen andre som ønsker å fremme forslag eller gjøre noe med dette, så tenker jeg vi kan anse det som enstemmig. Men Stian, får jeg bryte inn igjen? Jeg har bare ett tilgjengelig møte i dag, og det er utvalg for arealplan og miljø. Det er det eneste møtet som står på 21.4. når jeg er inne på kommune-TV. Jeg prøver å oppdatere møtelister. Så at jeg må hoppe inn på mikrofonen hvis det er noe. Ja. Da får du bare gjøre det. Det kan høres ut som du ikke er inne på admin-siden, men at du er på utsiden og ser. alvakommunetv.no/admin. Akkurat. Ja, da må det være noe med tilgangene, men da får du bare gi det til kjenne i Teams her, så skal vi ordne det. Yes. Da går vi videre til neste sak, hvis den hadde klart å oppdatere seg. Sånn er det med systemene, skal vi se. Da går vi til sak 41, forskrift om innsamling og handsamling av husavfall på høring. Er det noen som ønsker ordet i den saken?
Vær så god, Even Bratshaug. Ja, ikke annet enn at det så jo veldig greit ut, og at når en sånn forskrift har vært i et par 20 år eller hva det nå er, så er det sikkert greit å oppdatere det litt. Så jeg tenker vel at det så bra ut, og at det er sikkert greit at de får litt handlingsrom i forhold til ting de kan gjøre. Også, så det virker også det er lagt litt mer til rette for å gjøre det litt mer praktisk også, ser det ut som. Så jeg synes det var et greit forslag. Mabel Hansen, vær så god. Ja, jeg har bare et spørsmål som ikke er tatt opp i denne saken her, altså, men når det gjelder sånne her på busstopp og sånt, så hender det jo at det ser veldig, veldig fælt ut der, altså. Men det er ikke NG, jeg har ikke noe med det å gjøre, eller hvem er det som skal holde orden på busstoppene? Altså overfylte på sånne bosskorger og sånn forskjellig. Ja, det må jeg erkjenne at jeg sitter ikke med svaret på det her og nå i alle fall. Er det noen andre som har noe å melde her? Vær så god, Annie. Ja, Engel har ansvar for husholdningsavfallet. Det er det forskriften her handler om. Og så har vel, altså det er enten kommunen, hvis kommunen eier busstoppet, eller fylkeskommunen, hvis det er de som eier busstoppet, ansvaret for oss å ha det ryddig der. Og tømme. Fylkeskommunen har jo sitt driftsapparat som kjører rundt og har sine roder og tar det som skal tas. Mens kommunen har ansvar for kommunale veier, der er det vel uhyre sjelden busstopp, men er det noe så har vi ansvaret. Vær så god, Ingve. Ja, det var i grunn av replikk jeg skulle ha da til spørsmålet. Det er jo Elmesta nå som har det ansvaret med å rydde busstopp og vaske busstopp, og jeg vet de har jo også en avtale med de her Knarvik Industri og Miljø som utfører en del av det, sånn at men det er vel Mesta hovedsakelig som har den kontrakten, men det ligger jo også hos, det er jo fylkes Vestland fylke da på fylkesveiene og busstopp, så vidt jeg vet. Takk. Da er det ikke flere som har bedt om ordet, så da det er heller ikke kommet inn noen flere forslag, så vidt jeg kan se. Så da anslår jeg at vi kan si at dette vedtar vi enstemmig. Da går vi videre til sak 42, føreseielighetsvedtak for bruk av utbyggingsavtaler i Alver kommune. Noen som ønsker ordet til den? Det kan jeg ikke se. Da har vi et framlegg til vedtak. Rådmannen sitt framlegg til vedtak. Føreseielighetsvedtak for bruk av utbyggingsavtaler i Alver kommune ble vedtatt slik det ligger føre i vedlegg 2. Da anser jeg for at vi kan si at det er enstemmig. Da går vi videre på sak 43. Retningslinjer for bruk av momsavtaler i Alver kommune. Noen som ønsker ordet der? Det kan jeg ikke se, og da har vi også der et framlegg til vedtak. Og det er jo da en innstilling til. Nå skal vi se, nå var jeg på feil sak, beklager.
Retningslinjer for inngåing av MVA-avtaler som ledd i gjennomføring av arealplaner i Alver kommune blir vedtatt slik det ligger føre i vedlegg 1. Hvis det ikke er andre fremlegg til vedtak, så må vi kunne anta at det er enstemmig. Og da har vi en sak igjen. Jeg lurer på om vi skal bevilge oss en liten pause før vi går i gang med den, for det er en litt sånn drøftingssak. Så hvis vi tar pause nå til, vi sier 5:05, så starter vi opp igjen da.